Fin ball i returrommet. Der er Rekdal. Og der er skuddet! Har dere sett på baken? Det er 1-1, og det er et av de flotteste, vakreste målet jeg har sett av Kjetil Rekdal. Og det er balanse, det er 1-1. Jeg har ikke sett på maken til flott scoring på Wembley siden Gassa skåret her i semifinalen. En utrolig scoring av Kjetil Rekdal. Og hva gjør nå Egil og Arne Larsen Økland? Spill 31 minutter, og 1-1 på Wembley.